som er neglelakkpåse, da. Ja, den også. Sikkert en av barna. Alle sammen her. Ja, jeg vet ikke hvem det kan være. Fine farger. Ja, den og der og... Ja, altså dere, det var en fin julepresang fra gjestene, va? Ja, den var flott! Ja, der, ja. Det er Nes sin hånd, det, ja. Sikkert den var så møkket. Ja, akkurat. Frøken Fuglesang, hvor da? Og den, ja, der. Ja, og der. Der er Klara. Pipp, pipp, ser du det? Ja, der er den. Ja. Alle der. Og dere, de der, ja. De er sikkert barnas hender. Ja, de minste, ja. Ja, det er det sikkert, ja. Mange, mange hender fra alle våre venner. Ja. Det er hyggelig. Ikke alle. Tante Klara. Ja, tante Konstanse, ja. Det er synd at tante Konstanse ikke kan feire jul sammen med oss. Ja, men hun kommer jo til sommeren. Ja, hun gjør jo det. Kan hun... Åh, nå skal de i kirken, ja. Hei, hei, hei. De er heldige, synes jeg. Nå må vi skynde oss. Ja. Hestene venter. Ja. God tur! Ha det bra! Du har vel hengt bjeller på hesten? Ja da. Hestene har alltid dombjeller på når de drar til kirken på julaften. Fint! Ja. Men nå må dere skynde dere. Ja. Og nå må vi skynde oss. Ja. Viktor, ja. Du går dit. På plass. Og Marie, du går dit. Og Ole, du går på kjøkkenet. Og jeg, da, hva skal jeg... Jeg må fortsette med middagen, jeg. Men, Julie, ja? Brevet... Å, ja, brevet, ja! Ja, det må vi åpne nå! Ja, det må vi! Ba-ba-ba-ba! Dette er spennende! Altså, hvem kan det være fra, tror jeg? Skal vi se... Se... Er du klar? Ja, jeg er klar. Ok. Les nå. På den gylne hale vil jeg være. På rom 24 vil jeg bo. Sammen skal vi jule. Høytiden ære, feire jul i fred og ro. Så skal vi se. Jeg er en hemmelig gjest som kommer. Selv om det ikke er sommer. Ikke er sommer. Hva? En hemmelig gjest som kommer? Ja. Julie, så spennende! Ja, det er rart, altså. Men han er i hvert fall velkommen. Å, ja, ja. Skal vi se, ja, og det blir 24 der. Det står noe her også. Å, hva da? Ja, nå skal vi se. Det er meg til stort behag at dere henter meg på stasjonen. I dag, står det. Åh, ja, men altså, vi har jo ikke tid til å dra på stasjonen nå. Ja, men, jeg har tid! Åh, ja, men det var fint. Hvem skal jeg hente? Ja, det vet vi ikke. Åh. Men du kan ta brevet, og så vifte med brevet. Ja, det kan jeg. Ja, fint. Takk skal du ha. Hei, hei. Ja, det var lurt. Ja, det var lurt. Det var lurt. Men altså du, ja. Nå må vi skynde oss. Ja. Ja. Ole, du må skrelle poteter. Ja, da, vent. Se her. Se så fin torsken her. Ja, denne tror jeg gjestene blir ordentlig glad i. Så har den så fint skjegg. Å, ja. Ja, gjestene de er så glad i torsk. Ja, så denne her får vi begynne å skjære opp nå, tenker jeg. Hva er det? Du,
Altså, Ole da, ikke mas. Krybben, ja. Jo, krybben, den har vi tid til nå. Ja, ja. Kan jeg bare tørke meg på hendene. Sånn. Så tar vi krybben. Ja, men Ole, hva skal du lave nå? Hm? Ja da, det vet jeg. Vet du? Sånn. Sånn, ja. Så skal jeg holde sånn. Nå må vi være flinke, Ole. Sånn, ja. Så gjør du sånn. Ja. Ja, sånn. Da må du knytte rundt. Nei, Andersen. Søl på fingrene mine. Åh. Nå skal han ikke fryse. Sånn, ja. Altså, sånn. Ja, for en sånn fin. Ja, se sånn du var. Ja. Mm. Det ble Jesus barnet. Ja. Du, legg ham i krybben, du. Mm. Og nå er krybben vår helt ferdig. Og i dag er det julaften. Den natten ble Jesus født. I det stille mørket hørtes de første spede skrikene fra et barn. Maria holdt gutten sin i armene og var lykkelig. Dette var barnet som engelen hadde fortalt om. Og hun la ham forsiktig ned i den krybben som Josef hadde laget. Sammen sto de og så på ham. Guds sønn og verdens frelser. Gjestene våre overrasket, ja. Kom, skal dere få litt kake? Vi har smultringer, og så har vi noen andre kaker. Hva, liker dere julekaker? Ja, det. Ole, hvor skal du? Å, du skal ut med grøt til nissen, ja. Ost til musen din.
I går var alle på sirkus. Der møtte de en tryllekunstner som hadde glemt kunstene sine. Nei, nå det slutt. Jeg må gjøre noe. Den røde damen lærte ham å trylle igjen. Men plutselig forsvant de. Hvor de har vunnet nå? Kabelferge. Velkommen ombord. Tør vi det da? Vi tør alt. Vi modige. Kanskje det trollmannen? Hvis ikke vi tør å prøve, vil vi aldri finne det ut. En kabelferge må noen egentlig sveive fram og tilbake. Men her det trollmannen som bruker kreftene sine og får den til å gå av seg selv. Dere dumme! Når dere kommer til øya mi, det slutt på alt tull! Jeg bestemmer alt! Dere i min makt! Jeg redd han har rett. Nå det hjem igjen til den store sjefen for en stakkars boks. Annette lurer på hva boksen sier. Han sier vi har tapt. Trollmannen tar oss til fange. Vi må stoppe ham. Men hun klarer ikke. Sterke krefter på begge sider drar fergen fram og tilbake. Dør vi nå? Den røde damen vet ikke. Plutselig stopper fergen og blir dratt tilbake til land. Hvem alle disse menneskene? Det skuespillervennene til Annette. Så godt å se deg her. Hvor du vært? Nå må vi, nødt til å gå og øve. Hva sier du med skynde deg? Du skal være med og spille. Ta på deg denne. Kom! Men hvor bilen min? Bilen din og radiokontrollen. Nei. Hvis vi gir trollmannen boksen hans, får kanskje Annette bilen sin tilbake. Si til trollmannen at vi vil ha den radiostyrte bilen tilbake. Nei, ikke mas. Det der har jeg skjønt for lenge siden. Vi må vente. Vi har ikke tid. Men det går fort. Se. Endelig får Annette bilen sin og radiostyringen tilbake.
Hva som skjedde med trollmannen og den røde damen ute på øya, det ingen som vet. Og her slutter historien om Anette og jakten på den radiostyrte bilen akkurat der den begynte. Snille barn her? Hva? Ja, det bare meg. Men ikke si det til noen. Nei, men har julenissen vært her? Så mange, mange julepresanger. Ja, se her. Hva? Nei, men hva det? Den beveger seg. Til Ole, står det. Men se der. Vi skal finne musen din. Så, se dere, julenissen jo. Det noen snille barn her? Å, ja da. Her det mange snille barn, ja. Å, så fint. For da skal dere få julegaver. Kom her. Så skal vi se den. Ja, den til deg, Ole. Til deg, Ole? Se. Det står... Ja, det fra Marie. Se på... Du må pakke opp. Pakke opp. Gjør det, Ole. Ja. Å, nei. Ole, det jo musen din, jo. Oi. Ja. Men se. Å, det musen din som har fått 5 unger. Ja. Å, nei. Ja. Å, så fint det var da. Å, nei. Nei, nei, jeg har ikke lagt den der. Neida, det musen til Ole som har kommet inn i huset for å finne et rede til ungene sine. Ja. Å, så fint det var da. Du vil se. Å, nå var det fint. Jeg skal bo på rommet ditt, ja. Oppe i lua di. Ja, det blir koselig det, Ole. Ja, det blir det virkelig, altså, hva? Ikke sant? Julenissen? Jo da, men bare til ungene blir større. For da skal de ut på låven igjen. Ja da, katt og mus kan ikke bo i samme hus. Nei. Sånn. Ja da, det riktig det. Nisse Victor. Ja. De så det nok, skjønner du. Ok. Det var bare meg. Ja, men du var en flink nisse. Ja. Der kommer han tilbake igjen. Kommer han alene? Jeg har nå den glede å presentere vår hemmelige gjest som her skal feriere. Hun kommer nå med stor eleganse. Og hennes navn, det Tante Konstanse!
har du sett? Det var en overraskelse, ja. Ja, det er godt å være her igjen. Og det er godt å ha deg her. Ja, det var det virkelig. Ja. Det ser sånn ut. Ta med kofferten opp. Å, så hyggelig at du kom. Velkommen. Velkommen, Konstanz. Virkelig velkommen. Ja, ja, ja. Det der, det er et nytt bilde, det, ja. Det er hender fra alle våre venner. Som bor på den gyllene hale, og som bruker tegn og tale. Ja, det er en ordentlig fin gave. Men hva er det hun driver med nå? Oi. Setter du han? Skal vi se. Hun setter fast. Og bildet der, ja. Ja, men det blir jo fint. Ja. Ja, du er også en venn, tante Konstanze. Tenk at du kom helt fra Australia for å feire jul sammen med oss. Der er Ole, tante Konstanze. Ja, se der. Se så fin han er også. Ja, det var koselig, tenker jeg. Han blir glad nå. Ja, han er blitt så stor. Ja, det har han blitt. Ja. Hva er det vi skal se? Hva? Se. Hva er dette da? Hva? Jeg skjønner ikke. Hva er dette? Hva er det du skal vise oss, Marie? Din store hemmelighet. Hva er det for noe da? Hva er det da? Hva er det hun gjør da? Hva er det? Hva da? Hva? Hva virker ikke? Men hva er... Alle må blåse. Ja vel. Alle sammen. Ja, vi får prøve da. 1, 2, 3. Hva? Men hva er det? Det bor en mus bak en gammel hatt. Aller innerst i bua. Så fikk den lyst til forleden natt å ta en tur opp i stua. Først gikk den ned langs et kosteskaft, og foran 3 flasker blåbærsaft, og så rundt boksen med juleansjos, og bak ei krukke med eplemos, og under skinker og fenalår, og over bingen, og rundt i svingen, og bortom stedet der fella står. Forbi en eske med 8 egg, ned på gulvet, og langs en vegg, og gjennom hølet ved grua, og så sto musa i stua. Men inni stua, der satt en katt. Det satt en katt inni stua. Og musa snudde og sa godnatt. Og pilte hjem igjen til bua. Gjennom hølet ved grua. Oppå i hylle og langs en vegg. Forbi en eske med 8 egg. Og bortom stedet der fella står. Og rundt i svingen. Og over bingen. Og under skinker og fenalår. Og bak ei krukke med eplemos, og så rundt boksen med juleansjos, og foran 3 flasker blåbærsaft, videre opp langs et kosteskaft. Og så var musa i bua, og den kom aldri mer i stua. Nei, det var utrolig! Ja, den var... Inni den lampen! Ja, kjempefin! Ja, men du, har du hatt den hemmeligheten hele tiden, Marie? Hva? Har du? Det er rart. Ja, men Marie og Ole, kom. Vi må skynde oss. Nå. Tenk at du skal være sammen med oss på den gyllene hale i hele jul. Ja, det er fint. Å, sånn. Ja, er ikke det hyggelig? Men tante Konstanze, se her. Hva? Alle rom har en julegjest, så nå begynner vår høytidsfest. Vær så god. Ja. Konstanze, kom. Kaffe. Det er hyggelig å være her i julen, ja.
Ja, det syns vi alle sammen det. Ja. Sånn må du sitte her. Vær så god. Sånn, der. Sånn, og sånn, og sånn, ja. Sånn. Ja. Og dere? Ja. Nå kan vi ønske hverandre god jul. God jul. Og god jul til deg. Men se dere.